I denne dokumentarserien skal vi følge de ansatte og gjester på Bjerga Hotell i Stavanger. Hotellet ble bygget i 1956 og var en av de mest populære hotellene i byen. I dag sliter hotellet med dårlig belegg hele året på tross av den sentrale beliggenheten. Dokumentarserien Bjerga Hotell tar oss med på innsiden av hotellets mange vegger og gir et usminket bilde av de ansatte og gjestenes dagligliv. Vi skal bli bedre kjent med resepsjonisten Kåre. Du kan si at mitt slagord er veldig enkelt. Kunden hø, kjeldent rødt. Hotellets faste sjåfør Runa har jobbet for hotellet i snart 15 år. Hei! Fina! På kjøkkenet er det kokken Wenche som er sjefen. Wenche er fra Vigrestad og har lærlingen Kristoffer under opplæring. Du vet det, Kristoffer, at det er ikke mye mer å si, Kristoffer, enn en ting, Kristoffer. Det ser spooky ut, Kristoffer. Ja. I svømmehallen på Bjerga Hotell jobber badevakten Arne. Arne er pensjonist og har viet hele sitt voksne liv til svømmehallen. Står du her og forteller meg at jeg er en dårlig badevakt, bare fordi at jeg ikke kan svømme? Bjerga Hotell har mange stamgjester. I vår serie skal vi få møte Finn Gunnar, som har bodd på hotellet mer eller mindre fast i 4 år. Det eneste som er bra med dette hotellet, det er at jeg bor her. For hadde ikke jeg bodd her, så hadde jeg jo flyttet sporen streks ut. Så hold kjeft! Resepsjonisten Kåre er kommet på jobb, og er snart klar for morgens utsjekk. Mens gjestene spiser frokost, finner Kåre ut at flere av gjestene ikke bare har sovet på rommene sine. Altså, hvis du ser her, så kan jeg altså se hvem av gjestene som har brukt pay-tv. For å si det sånn, du betaler ikke 170 kroner for å se Titanic. Og i natt har vi jo hatt flere griser på dette hotellet. Hvis du ser her, rom 213. Barregning betalt klokka 22.45. Og da hadde han 5 øl og 3 konjak. Pay-TV satte han på 22.48. Han har jo ikke fått av seg strømpene engang. Det skal han ha sjekket ut. Det skal vi klare. Hva er romnummer? 213. 213, ja. Ja, det er bare deg, ja. Du har ikke kona, ser jeg. Jo, men hun er jo ikke her da. Nei, da hadde du vel du spart de 170 kronene. 170 kroner, hva mener du? Nei, altså, regningen din blir 1784. Det er jo hotellregning, og så er det barregning, og så er det pay-tv. Jeg har ikke sett pay-tv. Om du ikke har sett på pay-tv? Nøyaktig klokka 22.48 satte du på sexy grandmothers with big tits. Du, unnskyld meg, men jeg har ikke sett på pay-tv. Hva romnummer var det du hadde? 213, sa jeg. Ja, 213, ja. Nei, det var noe annet. Det var 214, sa det pay-tv. Du må bare beklage. Hva er det for en service det her, da? Hva det er for en service? Du får den servicen du betaler for. Det er jo derfor det er så billigt her. Forsvinn som en vind, og kom gjerne tilbake sitt pulsekinn. God morgen. God morgen, unge mann. Jeg vil gjerne sjekke ut. Du vil sjekke ut, ja. Hva romnummer har du? 214. 114, ja. Så her står selveste grisen. Ja, du kan si at når jeg var på din alder, så vi på Postmann Pat. Kunden har sjeldent rett. I kjøkkenet på Bjerga Hotell skal Kristoffer i dag lære en ny kjøkkenkunst. Ja, Kristoffer, i dag skal vi lære å lage saus. Kristoffer, da er det viktig å røre sausen på en skikkelig måte, Kristoffer, ja. Sånn at sausen blir skikkelig og alle kan like den, Kristoffer. Det er galt viktig, Kristoffer. Når du rører nå, Kristoffer, hvor tykt er det? Jeg synes det går bra. Ja, jeg har, Kristoffer, det ser spøke i ut, Kristoffer, det gjør det, men når det er viktig med saus at vi rører med kjærlighet. Nå skal jeg holde hånden, Kristoffer, så følger det jo med, Kristoffer. Okay. Jeg tror jeg forstår poenget ditt, altså. Ja, Kristoffer, det tror jeg også. Jeg tror det kunne blitt en god saus. Nei.
Og nå ble de jo satt i, Kristoffer. Nei, vi skal ikke tulle, Kristoffer. Vi må bare røre i sausen, Kristoffer. Hva var det du hette? Kristoffer. Kristoffer var det, ja. Vi rører Kristoffer, så vi får sausen helt gjenig ut, sånn som blir helt nydelig. Men det ser allikevel litt spøkig ut, Kristoffer. Han er jo en skikkelig sånn karamell, han Kristoffer. De har jo lyst til å spise han opp, vet du. Men det er klart, når du lager så dårlig saus, da ble jeg overgitt. Å nei, det ser spøkig ut. Taxisjåføren Runa liker å snakke med passasjerene sine. Dagen i dag er intet unntak. God dagen, ja. Hei, Sanja. Ja, ja. Får se bare du skal helt hjem. Fin, ja. Ja, hvor skal vi hen? Sentrum. Sentrum, ja. Ja, ja. Sentrum. Det er jo der det skjer, i sentrum. Men du, hvor kommer du opprinnelig fra? Jeg ser at du ikke er født og oppvokst på Sola, du. Jeg er fra Randaberg. Randaberg, ja. Ja, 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 ja vel. Hva jobber du med? Du, jeg er ingeniør i Statoil. Ja, ingeniør, ja, i Statoil, vet du, og breser seg. Jeg er jo ingeniør. Du vet at da, det er jo ikke en ubeskyttet titel det å være ingeniør, ikke sant? Så jeg er jo drosja-ingeniør, men jeg kan jo ikke kalle meg det. Det er for eksempel det deg som er kunde. Det lager sånn unødvendig avstand mellom meg og kunden, da. Ikke sant? Hadde det ikke vært for skolen, så hadde alle vært like. Det er jo sånn det fungerer. Vent da. Hallo, det var Runa. Vi er Runa. Nei, mamma. Jeg kan ikke kjøre deg til Pola. Ja da. Du vet at mamma, apropos Randaberg. Du vet at hun er jo så tyst da. Hun drikker og mener da. Jeg er nødt til å være ærlig og si da. I fjor så mistet hun lappen på Randabergveien. Da stoppte politiene. Da tok de bare alkotesten inn i bilen. Så tok de han ut igjen, så eksploderte hele boksen. Fina! Ja, ja. Da var vi i sentrum, unge mann. Men herlighet, mann, dette er jo Randaberg sentrum. Ja, men du skulle ut til Randaberg sentrum. Du sa sentrum, og så sa du Randaberg. Og da trenger du ikke være rakettetterforsker for å vite at da blir det Randaberg sentrum. Rakettforsker heter det. Hallo! Hallo! Hall! Forbannet! Mesteparten av kundene gjør jo alltid opp for seg. Så har du de der 90%. Så har du de der siste 20% som ikke kan oppføre seg. Det der er jo fine. Badevakten Arne er meget nøye på at gjestene i bassenget er godt forberedt når de skal bade. Ja, hei, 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 hei. Ja, skal du bade? Ja. Ja, men du vet at skal du bade her, så må du ha badehette. Ok, det står ikke noe skilt om det inne. Nei, men spesielt du også med det damehåret må ha badehette, så det ikke setter seg fast i slugen. Og en annen ting er jo at du er jo knusktørre. Du har jo ikke dusjet. Du må jo, vet du, spille oppdrettsanlegget også før du bader her. Ok. Ja. Jøye meg. Ja, du vet dette, det er ikke alle som liker å lye, men vi var ikke alltid flinke å lye når vi var små med heller. Så nå får vi hive ut bøyer til ham, så han får oppe sånn. Ja, og vi håper han redder seg. Jøye meg. Ja, det var jo en spesielle dag på jobb dette. Det er alltid kjedelig når sånt skjer. Men er det det meg? Åja. Skal jeg bare snakke nå? Åja. Ja, det var en Arne. Hva var det du sa? Stavanger Aftenblad. Ja. Ja, nei, det er kjedelig når sånt skjer, ja. Ja.
Nei, du vet, han hadde jo ikke badehette, han. Det var det. Ja. Dette får du se mer av i neste episode av Bjerga Hotel. Se her, ja. På mange måter. Det er bare å hoppe ut i. Ja. Ja, her. Her har jeg fått makrell i tomat. Blandet med agurk. Det er katt og hus, ja. Du, er du singel? Hva hadde du tykt om hvis meg og deg var i gull og rot sammen, Kristoffer? Now or never, come on in time. Kiss me, my darling, be mine tonight. Well, tomorrow will be too late. It's now or never, my love. Det er at kunden har sjeldent rett. Og dette var et prakteksempel på det. Jeg kan si,